disse plassene, og så måtte du være først ute. Men det er klart, du rakk ikke være først ute alle plasser, så... Ja, så var det litt til alle sammen da. Ja, og da lå båtene klar da klokka 8. Det var lovlydige, så jeg tror ikke det var noen tegner som var ute dagen før. Og da var det hummerfiske ute, og da var i robåter, for det meste. Ja, ja, de begynte jo å få motorer, da, så enkelte hadde det, andre hadde robåter. Og da var det ikke like enkelt du skulle drage av tegnene og få dem ut igjen og alt sånt. Hvis du var, det måtte nesten være to stykker for å få det til. Men to stykker kunne du da styre med en 40-50 tegner eller noe sånt. Ja, vel. Ja, såpass. Ja. Ja. Men hva fikk du tak i jagen da? Ja, det var like viktig. Og da brukte du kunne dorga, men det var mer å bruke, tror jeg, å glipe. Vet du hva en glipe? Ja. En ganske stor jernring fra deg og bort til meg her omtrent. To og en halv meter. Ja. Og den kunne du stort sett hengsle, så du kunne slå den sammen. Ja. Og så hadde du en notpåse unna denne her, så det var en kjempestor, kjempestor hål. Ja. Så la en seg på en plass der det ikke var for djupt, og jeg trodde det normalt var småmort, liksom denne her størrelsen. Ja. Så senket jeg ned denne her, for den hadde fire tråder ifra den ringen, og opp i en lang staur. Ja. Og så knuste en krabbe, eller knuste sjel, eller et eller annet sånt, og så høvde en da ut over glipen. Mm. Og når da trenger vi å kikke da her, og når jeg så at det kom en innfisk, så var det om å gjøre å få dette opp så fort som mulig. Ja. Før, kanskje litt forsiktig til å begynne med. Ja. Sånn at fisken ikke reagerte. Og så måtte du være rask. Og da fikk du gjerne et ausfat eller to med sånn pillemørt. Ja. Og så var det å slippe ut at. Ja. Dette var den mest vanlige måten å skaffe tegnemat på. Ja. Du skulle ha mye tegnemat. 20-30 Men da mat til både hummer og krabbe. Tegnene. Der var en diskusjon som jeg ikke husker så mye til i den tiden. Men den har kommet egentlig senere. Altså... De sier at hummeren vil ha sur mat. Ja. Jeg er ikke sikker på at det er helt rett. Ja. Jeg tror like mye på at krabben, han skal ikke være, men jeg er ikke sikker på noen ting, at det stemmer. Ja. At krabben, han liker ikke sur mat. Ja. Og sånn som det er nå i alle fall, jeg dro en tegne her nå med 15 krabber i, og stått ute i to dager. Mm. Og da går ikke hummeren inn da når det er 15 krabber i den. Så da er en diskusjon nå i alle fall, som kanskje var den samme den gangen også, at jeg må prøve å få det her til sånn at ikke krabben går inn for å gi plass til hummeren. Ja. Ja. Det var egentlig et veldig viktig fiske. Vi sa vel, og vi sier vel egentlig i dag også, at vi er ikke så begeistret for hummeren. Ja. Vi liker krabben bedre. Mm-hmm. Men om da er utsagnet typen til reven, og han ikke nådde opp til rognebæret, høyt henger de og sure er de. Ja. For denne her var så dyr at vi hadde ikke råd til å ete den, hummeren. Ja. Var den bedre betalt enn den? Mykje bedre betalt. Sånn at... Du kan si det sånn at vi hadde ikke råd å ete den, men vi forklarer det sånn at vi liker krabben bedre, og da sier vi i dag også. Men det er artig å få en hummer, og ha en hummer på bordet. Ja, ja. Men det er litt sånn. Vi et heller krabbe. Ja, nå ser vi litt å stå ved husene. Vi kommer nesten fram til jul. Ja. Og da var det rusefiske for å fiske torsk. Ja. Da husker jeg så fast å fiske ruse, men jeg er ikke helt sikker på hvor mye vi fikk eller hva vi gjorde med han. Jeg husker ikke salg, men det går ut ifra at vi selger torsk. Snu av det her.
Jeg må ro litt, men jeg ser at det er ikke så kjekt for deg nå. Ja, det er fint at du ror. Ja, men da får du sola rett i fjeset. Ja, men kan vi ro ut gjennom Langslandet litt? Da kan vi. Ja. Men for nå har vi kommet til jul og torskefiske. Ja. Og like viktig i vårt begrep, altså som unger, det var å få torsk til jul. Ja. Alle her hadde torsk i en eller annen variant som julemat. Ja, altså på julafta også? Ja, julafta. Ja. Det var torsk. Det var fersk torsk, eller fersk. Var det? Ja, altså det er der, jeg sier, en eller annen variant. Ja. Det kunne være lett saltet torsk. Vi hadde alltid fersk torsk. Ja. Men andre hadde lett saltet torsk. Ja. Det var den vanlige julekveldsmiddagen. Ja, akkurat. Og jeg tror, det var ikke så mye sagt her, men det var mer andre plass, at den mannen som ikke greide å skaffe torsk til jul, han måtte ligge på bulemmen julaften. Ja. Men to synspunkt oppi dette her. Altså med både garn og sjøen og litt mangelsysleri, så var det en veldig allsidig levemåte. Om det ene sviktet, så hadde du det andre. Ja. Og at du levde egentlig ganske bra her ute, da var det svelt i hel. Du hadde mat, og så hadde du greddet deg. Rikdom var det ikke, men du greddet deg. Men det andre, da når du har sånn, det er liksom konfliktene som jeg var inne på med gjødsel, gjødselet ut og notet her. Du skulle være på flere plasser på en gang. Det var konflikten min. Og så enda en annen ting i dette. Altså, jeg bruker å si at hvis man ikke hadde dame som var sterke, både fysisk og psykisk, du måtte ha kone som var sterke, både fysisk og psykisk, hvis de skulle klare dette, og mannfolket var vekke. Du hadde ikke telefon, og du måtte i båt uansett hva det var, og alle mannfolk var vekke. Det er ansvar for 2, 3, 4 kyr og sau og høns og griser og unger og kårfolk. Og, det var tøft liv for damene. Ja. Og de har ikke alltid kommet like godt fram. Og jeg har en sånn lite utsagn i dette som kommer av og til. Ja. At jeg var 12 år, da var jeg liksom bevisst på at jeg var odelsgutt. Her skulle jeg være all min dag. Akkurat som han Per Bufast. Du skal være på Bufast all sin dag. Har du lest det? Jeg har hørt det. Det store spelet av Terje Vesås. Ja. Ja. Det var klart for meg da. Og jeg tok det ikke som noe dum, sånn som han for meg var. Ja, sånn er det. Det er mitt liv. Ja. Og da kom tante Anna, hun var søsteren til farmen, altså oppvoksen her. Ja. Vi var enige om at en god kone, det var helt nødvendig å ha, ellers gikk det ikke. Og da må du huske på, sa tante Anna, at en viktig ting å se etter da er at hun har god kjipe rygg. Her må hun kunne være kjipe, ellers er hun ikke brukbar. Ja. Og så tante Anna. Ja. Ja, da kan vi ro da du vil. Ja, men kan vi ro litt, sånn at vi... Så kan du fortelle, vi skal bare ta på meg.